ser på dette da, altså alvorlig talt. Du kan jo tenke deg selv, da kommer gående her, og så har denne her fantastiske farmen, sant? Rett i fleisen. Og så kommer det med sånn felespill i døren. Nydelig. Innerst i Sognefjorden, der ligger Vetleflom, og så kommer vi til Otternes. Og det er jo her oppe vi skal liksom ønske folk velkommen i sommer. Det er ganske eksklusivt, altså. Her skal vi ha aperitif, lang bord. Her kan vi sitte på dagen, ungene kan springe i saueskiten. Det er ikke alle som har sett saueskit. Vi bor i Lille Flom. Da kan vi ikke lage Michelin-restaurant. Så vi har invitert kokkene som har Michelin-restauranter til å lage mat her. Kom og vær. Torsdag, fredag, lørdag så skal dere servere en 7-10 retters meny. Det blir en sånn pop-up Michelin, sant? Men her må vi passe oss for hodet. Det er ikke mange sånne utsikter du har til Sognefjorden, for å si det sånn. Da smaker maten ekstra godt. Og så vet vi at vi har jo bare verdens beste råvarer rundt oss. Alle kokkene som kommer skal sammen med de lokale leverandørene da, lage en meny her. Så nå får vi vise denne lille geitosten, eller skinken, eller honningen, eller sideren, eller ølet. Og så kan de ta med seg noe hjem igjen. Det ringer en dame som traff meg inn i en hyggelig øyeblikk hvor det var pandemi, og ikke vi hadde noen ting å gjøre. Så sa hei, jeg heter Jeanette. Vil du komme til Otternes? Sier jeg til Alfred, vi skal til Otternes. Ja, sier Alfred, det er kjempegøy. Hvor er det? Jeg sier, jeg tror det er mellom Trondheim og Tromsø, jeg er ikke helt sikker. In my case, I have 10 people only a day, yeah, because I want to focus on the quality. You know, I think the first, I misunderstand the Jeanette, maybe it's 40 people in total, so okay. But when it came the time, she said 120 people, 40 days each. Yeah, and it's okay, but I already say yes, and I wanted to be in this project, because it's the first time in Norway. Jeg møtte en dame som skal ha pop-up i Flom. Så sa hun, ja, kan du ta de to første ukene, eller? Så sa jeg, så klart. Da fikser du ferdig her. Det gjør jeg. Det blir jo luxury toilets dette her. VIP toilets for the farm. Sånn. Hver helg så har vi nye kokker. Så hvis dere går inn på hjemmesiden vår der, så er det sånn kokkekalender. Kan dere se hvilke kokker som kommer hvilken helger. Så det blir bonanza. Vi har 40 plasser. De er 3 dager hver. Ergo så er det kun 120 eksklusive kunder. Per kokk, da. Da er du med de gjestene på aperitifen mens jeg står der nede. Kom her, dere, folkens. Kom, kom. Vi har delt opp menyen i 9 frekvenser. Kamskjell med kålrabi, pickled wasabi, rød løk, ligget i kombu, piklet ris som rulles rundt en agurk, som vi fyller med ørretrom, yakinukisås, og that's it. Jeg lagde jo liksom første utkast på meny, og så kom vi dit, og så fikk vi enda flere råvarer da. Så egentlig så var det jo litt mer enn det jeg hadde tenkt da. Det kommer først, folkene. Hei, velkommen. Dere skal få gå helt rundt. Vi vil at dere skal se alt. Det er så kjekt at dere kom. Hei, hei, velkommen. Ai, ai, ai. Gå rundt, så kommer jeg bort og møter dere der. Har du kontrollhjul? Men jeg må ta med meg noen paraplyer, kjenner jeg. Står dere her og smiler nå? Jeg sender opp gjestene. Velkommen til den første pop-up-kvelden på Otternes.
Disse her crazy kokkene de har mikset med våre lokale råvarer. Og vi skal ha en ny kokk hver uke. Så det er bare å komme tilbake neste helg. Velkommen. Hei, så hyggelig! Da kommer første snack. Tempura, blå og gule gulrøtter går sammen med kamskjellsmør med rødt shiju og en ramsløkspesto fra Vestlandet. Vi fant uhorvelig mye morsomme grønnsaker, mye kul ost. Vi var jo fisket en del. Reinsdyr, hjort, gris og mye spekmat. Og hvem kunne tro at det kunne funke til japanske smaker? Men det går jo det. Velbekomme. Alle er litt sånn overrasket, så det er så himla vakkert her. Så jeg tror at de fleste ser jo litt det samme som meg, som jeg ønsket at alle skulle se. At det er bare skitfint her. Og noen får smake mat som de aldri har smakt før. Det blir, jeg tror det blir en bra sommer. Når det begynner med regn, så må det bare bli solretten. Jeg skjønner jo hvorfor de bygde her når du ser den utsikten der. Det her er jo helt vidunderlig. Vi tar Håkonstava, for der er jo en av de plassene folk spiser på da. Oh, wow! Hæ? Der vil jeg sitte. Men gud, det her er fantastisk. Se på det her, ja. Dere har laget en vinkjære nedi. Her er kjelleren. Nedi kjelleren. Oi, pass på det! Mamma mia! Og her er kjøkkenet, men det her er massevis av plass. Det er en ovn, det er komfyr. Det her er topp. Jeg synes de er veldig flinke til å forvalte maten her, for det er jo økologisk landbruk også som er her. Og jeg får jo store forventninger på smak, for jeg, det lille jeg har smakt, så er det jo eksplosjon av smaken. Kan du hente gulrøttene, og resten står fremme? Nydelig, wow, se her da. Men det er for godt, Alfredo. Ja, det er det vi gjør. Verkligen. Det er veldig gøy, for det er jo gjort liksom på den ekte måten. Liksom. Det er ikke bare økologisk eller bærekraftig. Det er gjort på den ekte måten. Du lukter vårløken når den kommer inn døra. Det er helt vidunderlig. Helt fantastisk. Det betyr jo alt for oss. Alt for oss råvarene. Vi jobber jo med det hver dag. Det er klart, det blir jo litt avstand for oss. Vi får inn sjøgrepsen i en kasse. Og har snakket med leverandøren og vet hvor den kommer fra. Men vi har jo aldri møtt det mennesket som faktisk fisker den. God dagen, god dagen! God dagen, ja. Virge. Er det sjøkrøftmannen vår? Ja. Prøver. Fantastisk. Her sitter jeg. Å, fy flate! Du har det bra her, altså. Ja, her er det. De som vi skal ta med oss i dag. Å, de er helt fantastiske, da. Jeg liker helst å ha det livet andre også. Liv gjør det livet andre. Det her er det fint, Livi. Ja. Jeg ser hvor mye jobb det er å dra opp 40 sjøkreps. For det er ikke sånn at de bare kommer automatisk inn i disse tegnene. Så får du en enorm respekt for disse produsentene. Og den der håndpresses hver eneste. Nå står du sånn der og håndpresser. Ja. Jeg tar deg med hatt og alt sammen, ja. Jeg gjør det. Og så går vi inn i kvitostavdelingen. Hun fantastiske dame gikk inn der og strøk på de ostene og snakket litt inntil de inni der. Ja, det her går du og koser på, jeg vet det. Du bare sier det ikke. Mitt fjerde barn. Det her. Du får plutselig en helt annen forståelse for hva du lager og hvorfor du lager det. Og hvorfor vi burde bruke det. Du fikk høre kreft. Bare Barbara, ai, ai, ai. Det som synes mest på at vi har vært her i 11 uker, da, det er jo grønnsakhagen.
Så det går ikke an å se gartneren igjen bak alle blomstene. Det er ikke alle som liker å gå på de høyeste fjellene og de dypeste fjordene. Det er faktisk noen som bare har lyst til å reise og kose seg og spise mat. Og vi har en kul opplevelse da. Hei, velkommen! Jeg fikk en god opplevelse fra The Flum. Og jeg tror det er en av de beste stedene i Norge nå, fordi det er så vakkert. Vi har åpnet en ny restaurant hver eneste uke. Og leverandørene våre har fått et nytt kundegrunnlag over hele Norge. Blåmuggosten fra Gøril var jo helt rå. I etterkant så solgte jeg jo 180 kilo av den osten. Så det er ganske mange restauranter i Oslo som søker disse råvarene. And I create one dish from the cucumber from agriculture school. And now I'm using this dish in Amakase. Du sitter igjen med en hel haug med dyktige produsenter og venner i etterkant, da. I sommer har det vært en helt spesiell sommer for oss også. Fordi at vi har vært vertskap til kokkene, fordi at de har bodd på tun hos oss. Og vi har tatt den rollen med å vise dem rundt til det vi har av kvaliteter i vårt område. Så det har vært veldig gøy. Noe av det som gjorde at vi som kom opp dit hadde det så fint, det var den varmen og den kjærligheten som de viste både til oss, til råvarene, til området. Og veldig gøy at gjestene som kommer dit, der var det jo mange som aldri hadde vært der. Så ble det på en måte en slags magi over den lille pop-upen på kvelden der. Midt i sommer tenkte jeg, det er fader rullende et eventyr.